Hei, og takk for sist. Dette er Anne Tomte fra Norsk Yogaskole. Håper at du allerede har lagt frem matten din, for nå kan du sette deg på den i en stilling som er ok for deg, og vende din oppmerksomhet mot det å gjøre yoga. Da sitter du med åpne øyne, ser uten å fokusere. Tenk at du skal være i det seende. Ta inn rommet du sitter i. Kjenn hvor du sitter hen i dette rommet. Og forbered deg til å gjøre yoga. Atta, her og nå. Så lukker du øynene, strekker bena frem, tar haken inn mot brystet, holder igjen i mavemuskulaturen og ruller ned til liggende stilling. Og kjenn om det er mulig at du slipper deg litt ned i matten. Og kjenn at du ligger godt. Og så vender du din oppmerksomhet mot pusten. Og kjenn om du bare kan observere hvorledes luftstrømmen glir inn og ut av deg akkurat her og nå. Ok, og så begynner du å puste store, romslige pust. Fylle deg opp, åpne kroppen, slippe pusten inn, og virkelig optimalisere innpusten. Det er et litt kraftig innpust, og så helt passiv utpust. Og fortsett å puste disse store, romslige pustene. Ok,
Og la pusten nå gå helt som den selv vil. Og så glir du over til pumpepusten. Du tar tak i tommelene foran, legger hendene foran på kroppen, strekker armene opp og legger dem i bakken over hodet, strekker kroppen i 2 forskjellige retninger, puster inn, og løfter det ene benet opp og krøller deg sammen slik at pannen eventuelt møter kneet. Og da puster du ut. Og ned igjen på innpust og ut på din utpust. Og det aller viktigste er at du følger din rytme, ikke min. Så fortsett nå å puste inn når armene er nede, når du ligger nede på ryggen, og ut når du krøller deg opp og lar pannen gli mot det bøyde kneet. Og hvis du har overskudd, kan du prøve å få tærne til å peke mot hverandre. Og fortsett å gjøre øvelsen til jeg sier fra. Ok, og så slipper du deg ned i en hvil. Slipp alt, trekk ut kontakten, bare være. Og så tar du 2-3 dype pust. Og så, når du er ferdig med det, starter vi med en skulderrulle. Legge hendene på skuldrene, rulle med armene, albuene mot hverandre, opp mot taket på innpust, ned, bak på utpust. Og følge din egen rytme, lukke øynene, være til stede i det du gjør. Og når du kommer ned med albuene nå, så snur du og gjør det den andre veien. Tar albuene opp bakover på innpust og frem og ned på utpust. Og fortsett i eget tempo.
Ok. Og slipp hendene ned langs siden og gli inn i en hvil. To til tre dype pust før neste øvelse. Og når du er ferdig med det, glir du over til håndfeste på rygg. Tar du tak i den ene hånden din og prøver å lirke den opp på ryggen så høyt som du kan få armen. Og så tar du og legger oppmerksomheten på hånden din, på den andre hånden. Strekker armen opp mens du er til stede i bevegelsen, ut og opp mot taket, og på utpusten din glir armen ned og forsøker å treffe den andre, eller så nærme som du kommer. Og så står du på denne måten, la pusten gli fritt, være til stede i strekken, ikke for mye, ikke for lite, være der du er og din utfordring er. Og slippe pusten til. Løfte armen opp igjen på innpust, ned på din utpust. Sentrere deg, og så bytte arm. Lirke armen oppover. Legg oppmerksomheten på hånden, være til stede i det du strekker armen oppover på innpust, og ned mot den andre hånden på utpust. Og strekke armen opp mot taket på innpusten din, og ned på din utpust. Og la hendene bare henge, lukke øynene hvis du ikke har gjort det, og slippe alt. To til tre dype yogaåndedrett, eller dype pust. Og da glir vi over til stående eller sittende
sittende torden. Enten så står du med begge føttene i gulvet, eller så sitter du på knærne og har enden bak på hælene, og eventuelt bygge deg opp med noe tepper eller noe sånt nå, slik at du sitter godt. Og øvelsen starter ved at du folder hendene bak på ryggen, trekker armene litt ned, løfter brystet opp mot taket på innpust, svaier litt og glir ned på utpusten din. Hvis du ikke har langt nok utpust, så bare puster du slik som er godt for deg. Glir ned. Hvis du sitter, så kommer pannen ned i gulvet. Hvis du står, så bare henger du. Kjenn at du regulerer, tenker deg at du skal stå her i ca. 5 minutter, så det skal strekke, men ikke overstrekke. Og bare henge der en stund, eller ligge der en stund. Løft armene så høyt du syns du kan. Så tar du haken inn mot brystet, og du som er stående, du bøyer deg i knærne, og så kryper dere sammen, alle sammen, og virkelig gjør deg som en liten ball, og ruller opp hele ryggraden med hodet som kommer helt til slutt. Og setter hendene bak. De som sitter, de som står, de bare lar hendene være bak der. Og så slipper du eventuelt hodet bakover hvis det går an for nakken. Hvis ikke, lager du skikkelig dobbelthake. Og så løfter du brystet opp på innpust, svaier litt, og glir. Nå kommer hendene fremover. Du glir ned med pannen i gulvet igjen, eller ned og henger med hodet. Ned igjen. Og bare er til stede i verden på denne måten. La pusten gå helt som den selv vil. Og så tar du haken mot brystet, du som står, bøyer bena godt, ruller opp, krøller deg sammen, og hodet helt til slutt. Og hendene i fanget når du har kommet opp, og hvil. Tre dype pust, eller 2-3. Og så, du som står, blir bare stående. Du som sitter, du reiser deg med jevne, rolige bevegelser opp i stående stilling. Da glir vi inn i stående balanse. Kjenn først at du står godt. Legge den ene foten oppå den andre. Strekke deg litt oppover. Og så kjenner du
at du gjør øvelsen slik at den gagner deg. Det bare å løfte opp tåballen fra gulvet, så det helt greit. Hvis du kjenner at det går greit å løfte benet opp og feste det på kneet, så det greit. Så tar du med deg armene hvis det greit. Enten så samler du dem foran midt på kroppen, den litt indiske hilsen, eller du tar de opp over hodet med denne litt rare knekken i albuen. Og prøver å stå der. Og da det greit å ha øynene litt åpne, se uten å fokusere, og være til stede i verden på ett ben. Og gli ned, tilbake i senter, og så over til den andre siden, helt i ditt eget tempo. Utfordre deg litt, men ikke for mye. Og gli ned, armene langs siden, øynene igjen, og slipp alt. Og nye yogapust eller store, romslige pust før neste øvelse. Ok, og så setter du deg ned med bena rett foran deg. Så legger du høyre benet utstrakt og tar det venstre benet inn mot lysken. Så tar du armen som tilhører det utstrakte benet over på det bøyde benet, og så strekker du høyre arm ut og opp mot taket, være til stede i det du gjør, og puster inn, og på utpust glir du litt ned mot det utstrakte benet, strekker hele siden din opp mot taket. Brystet vendt opp mot taket. Ikke synke sammen, åpne hele siden din. Slippe pusten fri. Og løfte opp tilbake på innpust, ned med armen på din utpust. Samle bena, sentrere deg, og bytte ben. Venstre ben ut, høyre benet opp til lysken, eller så langt du får det. Benet fra det utstrakte, armen som tilhører det utstrakte benet, over på det bøyde benet, og nå det venstre armen som glir opp mot taket,
Og over mot det venstre benet. Strekk godt i siden, helt nede fra hoftene. Åpne opp hele siden din, slippe pusten til slik den vil gå. Og bare være til stede i verden på denne måten. Og gli ut av øvelsen, opp med armen mot taket, ned på din utpust. Samle bena, sette deg slik som er ok for deg, og slippe deg inn i en hvil. Og 3 dype pust før neste øvelse. Og når du er ferdig med det, legger du deg ned på siden i universalstillingen. Legger deg på venstre side. Nederste benet er helt strakt, det andre legger du med tærne i knehasen og kneet i gulvet. Begge armene rett ut foran deg i skulderhøyde omtrent. Og på innpust løfter du armen opp mot taket på innpust, og lar armen gli på skrå bakover på din utpust. Og kjenne at du regulerer armen slik at du får en god strekk over brystet. Hvis det blir for mye strekk, bøyer du bare armen. Og hvis det begynner å prikke i armen, rister du bare litt på den, går ut av øvelsen og glir inn igjen. Og dette er den øvelsen som Inger-Lise sa, at her kan du ligge lenge, men i dette programmet så har vi ikke så god tid, så da løfter du armen opp igjen på innpust, ned til den andre på utpust. Lande litt der, før du med jevne, rolige bevegelser snur deg over på høyre siden. Legger deg på samme måten, og når du er klar for det, glir du inn i øvelsen med å løfte armen opp mot taket på innpust. Slippe den på skrå, oppover bak på utpust. Hodet glir mot den utstrakte armen bak. Og kjenn at du får strukket godt på muskulaturen. Og løfter du armen opp på innpust, ned, tilbake på utpust. Og legger deg over på siden, krøller bena godt opp under deg, legger eventuelt en hånd under hodet, og hvil. Kjenn at korsryggen liksom får bult seg litt ut.
2-3 dype, romslig pust før nest siste øvelse. Og så snur du deg over på ryggen igjen. Tar armer og ben opp i været. Og forsiktig begynner du å røre litt på tærne og litt på fingrene dine. Og eksperimentere litt. Så tar du med deg håndleddene og ankelleddene. Og tenk deg at det eneste som er riktig her er å være i kontinuerlig bevegelse. Lukke øynene, slippe deg litt inn i dette selv om du synes det er litt rart. Ta med albueleddet og kneleddene. Kjenne, ligge der og kjenne på hvilke muligheter dette gir deg. Jobbe med fingrene og tærne enda. Og så tar du med deg hofteleddene og skulderleddene. Kjenner at du ligger og vrir og vender og krøller og strekker deg. Og virkelig prøve å slippe deg litt inn i det. Kjenne at du kan ta med ryggen og rumpa, og at du liksom vrir og vender og slipper pusten til. Er det noen lyder der, så tar du med det. Slipp deg inn i det. Og så tar du armer og hender opp i været, og så rister du litt forsiktig. Rister litt forsiktig. Og beina får med, kanskje du kan riste litt på kroppen også mens du ligger der, og bare riste godt. Og kom igjen, rist litt til hvis du kan, og hvis du orker. Ok, og legg deg ned på matten. Ta eventuelt et teppe over deg. Bruk litt tid på å justere sånn at du ligger i en god stilling. Gjerne på ryggen med hendene, håndflatene oppover. Men hvis ryggen din kjennes litt sånn lurken ut i dag, så legger du deg på siden eller på en stilling som er god for deg. Og så slipper du alt. Trekker ut kontakten, lar humla suse. Bare er til stede i verden, sånn som den er akkurat her og nå. Og du ligger bare der helt til jeg sier ifra at vi er ferdig.
Så kommer du tilbake til her og nå. Strekker litt på fingrene, litt på tærne. Og strekker kroppen og gjør det som kjennes ut som om er godt for deg akkurat nå. Og etter hvert så vender du din oppmerksomhet fra yogaen og ut mot hverdagen. Og da kan du se om det er mulig å ta med seg noe av det du har fått gjennom yogaen ut i din hverdag nå. Og da sier vi fra Norsk Yogaskole takk for oss, håper du får en riktig god dag eller natt. Ha det!